Kjære Ingen lyd? Hallo? Er det lyd? Hallo? Kjære alle sammen. Gratulerer med dagen. Jeg vil starte min tale i dag med å uttrykke min dypeste medfølelse til familie, venner og alle berørte over tapet av en ung gutt ute på Seiland i går. En ekstra varm klem til ungdomsmiljøet i kommunen, som har mistet en av sine og en god venn. Det er jaggu rart og følelse å stå her på balkongen på rådhuset på selveste 17. mai og snakke til en nesten tom rådhusplass. Men om rådhusplassen nesten er tom, om vi må holde avstand til hverandre, og om vi ikke har fått møtt mange av våre nære på lang tid, ja, så har innbyggerne ikke stått mer samlet enn nå på generasjoner. De siste to månedene har livene våre vært snudd på hodet. Over natta ble skoler og barnehager stengt. Og pårørende har ikke kunnet besøke sine aller kjæreste på våre institusjoner. Mer inngripende tiltak for befolkningen har vi ikke hatt i fredstid. I Hammerfest kommune har vi ikke hatt smitte på lang tid. Og nå gjenåpner samfunnet gradvis og kontrollert. Dette, kjære alle sammen, mener jeg bør gjøre årets 17. mai-feiring til en av de aller beste. Så synes jeg også at vår første 17. mai-feiring som sammenslått kommune må feires skikkelig. Vi har samlet det beste som Finnmark har å by på i én kommune. Steder som Kvalsund, Kokelv, Neverfjord, Klubbbukt, Akkafjord, Hønseby, Forskjell og Hammerfest by, for å nevne noen. Og må jo heller ikke glemme Skaidi da, som er stedet jeg elsker mest på jord. Vi har vakre fjorder, vi har flotte fjell, fossefall og langstrakte vidde. Vi har fiskevann og lakseelve. Og ja, vi har av og til litt mye snø og lange vintre. Men det viktigste av alt, vi har de beste folkene. Som ordfører i den nye kommunen er jeg både ydmyk og fryktelig stolt. Stolt av det de eldste av oss har bygd opp og levert videre til yngre generasjoner.
stolt av hvordan innbyggerne har håndtert den største krisen siden krigen. Stolt av ungdommen som har ofret så mye. 2020 er året hvor mye er satt på vent. Treninger, turneringer, konkurranser, fester og russetider som vi kjenner den. For mange unge føles det som at selve livet er satt på vent. Til årets russ vil jeg si, dere har virkelig imponert. Denne våren skulle være deres vår. Denne våren skulle markere en av de viktigste fasene i livet. Nå skulle dere slippe dere løs og feire. Men denne våren ble litt borte. Den ble ikke sånn dere hadde planlagt. Likevel får jeg høre fra alle kanter om kreative russ som har funnet nye løsninger. Om russ som har tatt ansvar for en trygg og sikker feiring. Ikke først og fremst fordi dere selv er spesielt utsatt. Dere har gjort det for å ta vare på andre. For det, kjære russ, vil dere bli husket. Tusen takk! Kjære alle sammen, tida vi har vært igjennom har vært preget av en sterk dugnadsånd. Vi har stilt opp for hverandre, vi har tatt hensyn, og vi har avstått fra å gjøre det vi aller helst vil. Så er det sånn at vi går en usikker tid i møte. Norge vil være preget av denne krisen i lang tid fremover. Heldigvis bor vi i et av de landene i verden som er best skikket til å takle en sånn krise. Vi har oppsparte midler og penger på bok. Og det henger sammen med måten vårt samfunn er bygd opp på. Om verdier som likhet og fellesskap. Som strekker seg tilbake til idealene som danner grunnlaget for det 17. mai egentlig handler om. Å feire Norges grunnlov. Vi møter nå en ny normal. En normal som betyr at mye av det vi liker fortsatt settes på vent. Vi må stille opp for hverandre, ta hensyn og beskytte de eldre og risikogruppen. Så må vi ikke minst sørge for at alle unge som nå har falt ut av arbeidslivet kommer tilbake. Det er nå og fremover vi må fortsette å gjøre det lille ekstra. Dugnaden er ikke over. Vi skal løfte hverandre. Idretten, kulturlivet, arbeidslivet, alt skal opp igjen. Og vet dere, de eldste blant oss snakker ofte om gjenreisningstida som den fineste tida. Alle sto likt, på bar bakke, og alle måtte samarbeide. Forskjellene mellom folk ble utvisket, og det ble et helt nytt system. Så i alt det usikre, husk det. Samholdet og fellesskapet skal hjelpe oss gjennom det som måtte komme. Vi vet det virker. Kjære dere, 17. mai er en gledens dag. En dag å feire. Vi skal feire verdier som frihet, demokrati og tillit. På vegne av 17. mai-komiteen vil jeg takke alle som har bidratt til å gjøre årets 17. mai-feiring til noe helt spesielt. Takk til lag og foreninger som skaper 17. mai-stemning i hele vår langstrakte kommune. Takk til kommunale ansatte som har stått på for at 17. mai skal bli en festdag for alle. Og en spesiell takk til vår korps og kor som skaper akkurat den høytidsstemningen som vi alle elsker. Som ordfører vil jeg også takke Hivstein, som i år er teknisk arrangør. Steve, Ingunn, alle dere gjør en fantastisk jobb for kommunens innbyggere. Kjære dere, igjen gratulerer med dagen. Vi står i lag, vi står han av. Og selv om det ikke ble vanlige barnetog, vi fikk et biltog, et koronatog, så håper jeg at alle ungene skal få spise så mye is de bare orker, og pølse, og kjenne at dette er dagen hvor man bare er skikkelig mett av sånt når man legger seg om kvelden. Nå skal Hammerfest Musikkforening og Isbjørnene spille
første og siste vers av «Ja, vi elsker». Da har jeg gleden av å introdusere årets hovedtaler, og det Evelyn Jonsen, som avdelingsleder for Gjenreisningsmuseet for Finnmark og Nord-Troms. Ta godt imot Evelyn. Vær så god. Heia, alle sammen. Gratulerer med dagen. Kjære landsmenn, sa kong Håkon i sin tale til folket fra London 17. mai 1945, da de endelig hadde vunnet friheten for seg selv og for oss. I dag det 75 år siden kong Håkon holdt tale til folket som endelig kunne heise det norske flagget på 17. mai igjen, og synge nasjonalsangen som hadde vært forbudt i 5 år. I dag feirer vi demokratiet, at alle får være med og bestemme. Bestemme hvordan vi skal leve. Vi har frihet til å stemme på dem vi vil ha tillit, dem vi har tillit til skal gjøre de beste valgene for oss alle. I det siste så har vi kjent veldig på denne tilliten. Vi har gjennom dugnad fulgt rådene fra dem vi har valgt til å gi oss råd. Vi står samlet som en nasjon. Alt hva fedrene har kjempet, synger vi. Og det har de alltid gjort. I dag en litt annen kamp, som gir noen av oss innskrenkninger i friheten. Noen av dem som får sin frihet innskrenket er ungdommen, som vi hørte ordføreren si. Som må sette tradisjoner til side, utsette konfirmasjoner, og en litt annen russetid, for å verne om våre eldre og andre i risikogrupper. Nå det våres tur å kjempe for dem som bygde opp den velferdsstaten vi lever i dag. På museum så jobber vi veldig mye med historier. Det like mange historier som det mennesker. Vi har faktisk flere. Alle har rett til å fortelle sine historier, få sin stemme hørt. Men vi har også friheten til å ikke å fortelle. Det vårt privilegium.
Etter krigen så var det veldig mange som ikke fortalte. Vi trekker fort linja bakover i tid i krisesituasjoner, og noe som jeg synes er veldig fint. For en ting jeg mener man må bruke historien til, så er det å lære. Det er ikke likt den situasjonen vi har i dag, og det de opplevde under krigen. Men når det gjelder krisetida og tida etterpå, så kan man trekke noen lærdommer, og kanskje finne trøst i historien. Her i nord ble tilbaketrekningen av de tyske styrkene fatal, og nesten hele landsdelen ble lagt i ruiner. Men her står vi altså i dag, 75 år etterpå, og ser hva håp, framtidstro og optimisme har bygd opp igjen. Kanskje kan man si at vi var veldig opptatt med å gjenreise hus, så vi glemte litt den mentale gjenreisningen. Den usikkerheten vi føler om situasjonen som vi står oppe i dag, den står ingen alene om. Vi kan alle sammen velge. Vi kan velge å vise forståelse. Vi kan velge å se oss til siden, se naboen vår og se hverandre. Vi skal skape rom for ytringsfriheten. Den må dyrkes. Barn og unge må se og erfare at det er trygt å fortelle sin historie og si sin mening. Vi har alle sammen rett til å få våre stemme hørt. Frihet til å fortelle, frihet til å lytte, frihet til å stemme på dem som vi mener vil legge til rette for det beste systemet, sånn at dem som vil fortelle, har noen som lytter. I dag feirer vi verdiene våre, både dem vi finner i grunnloven og dem vi opplever som en del av vår felles identitet. Frihet, demokrati og tillit. Så kjære alle sammen, i dag skal vi feire en litt annerledes 17. mai sammen på avstand. For festdag er det, og pølse, is og kake er det uansett tiltak. Ha en strålende 17. mai alle sammen, og gratulerer med dagen. Tusen takk, Evelyn, for en flott tale. Nå skal vi få høre Hammerfest Musikkforening, og Isbjørnene spiller første og siste verset av Fagert er landet. Thank you.
Da, kjære alle sammen, skal kommunens kulturpris deles ut. Og det skal leder for hovedutvalget for oppvekst og kultur, Berit Haagensen, gjøre. Vær så god, Berit. Gratulerer med dagen, alle sammen. Som Marianne nettopp sa nå, så skal vi dele ut kulturprisen for 2020. Vanligvis så har vi brukt å dele ut kulturstipend og idrettsstipend også på samme dag. På grunn av den koronasituasjonen vi har i år, så har blant annet idrettsrådet bedt oss om å bruke litt mer tid på det, sånn at vi kanskje får inn enda flere søkere enn det vi hadde. Og det har hovedutvalget for oppvekst og kultur tatt til etterretning, så den kommer til å bli lystet på nytt, men de som allerede har søkt, de har søkt, og de søknadene deres, de har vi tatt med oss, og så skal vi gjøre den prisen og også tildelingen til høsten. Men kulturprisen 2020 skal vi dele ut i dag. Og på vegne av hovedutvalget for oppvekst og kultur, så har jeg den glede å kunne gjøre å dele ut årets kulturpris. I retningslinjene for kulturprisen sies det: Hammerfest kommune kan hvert år tildele en kulturpris på kroner 30 000. Kulturprisen kan tildeles lag, foreninger, organisasjoner, enkeltpersoner eller institusjoner som har stått på eller står sentralt i Hammerfest kommunes kulturliv gjennom nytenkning og eller fortjenestefull innsats. Kulturprisen dekker alle aktiviteter innen det utvidede kulturbegrepet. Årets kulturprisvinner ble foreslått av Erik Wahl. Årets kulturprisvinner er et lag som de siste 15 år har gjort en enorm innsats til glede for hele befolkningen. Gjennom organiserte aktiviteter kommer mange seg ut på tur i nærområdet. Turkortene har ført til at mange har kommet seg opp av godstolen, og at folk oppsøker turmål de ellers ikke ville gått til. De er med på å øke interessen for naturopplevelser og friluftsliv. Samtidig så bidrar laget til større fokus på miljøvern og det å ivareta den fantastiske naturen vi har i nærområdet. De har lagt ned et stort dugnadsarbeid i merking og skilting av turløype. De har organisert turer for både barn, voksne og seniorer. De har fått bygd noen prakteksemplarer av hytter på både Storfjellet og Kyven. Friluftsliv og naturopplevelser er en viktig og helsefremmende del av vår lokale kultur. Og derfor går årets kulturpris til Hammerfest og omegn turlag, her ved leder Trond Hansen. Først på konvolutten med pengene. Tusen takk. Og så skal du få isbjørn. Wow. Ja, det var. Og hvis du vil sette den i boksen, så kan du gjøre det. Skal få en boks. Ja, og så skal du få en blomst. Og så får han selvsagt ikke noe klem i år. Men vær så god. Det her var overraskende. En gledelig overraskelse i et spesielt år. På vegne av turlaget, styre Barnas Turlag, DNT Ung, turledere, seniorgruppa, merkegruppa, dugnadsgjengen, hytteoppsynet, turkortgjengen, som for øvrig kommer 1. juni og er smekkfullt av nye turer i år. Vi har jo fått så mye ekstra kvadratkilometer i 2020. På vegne av alle sammen, tusen hjertelig takk og gratulerer med dagen. Det var fantastisk, og jeg gratulerer også så mye til vinneren av kulturprisen. Velfortjent.
Nå skal Gunnar Bolle si noen ord og foreta en kransnedleggelse ved minneplata for de falne under 2. verdenskrig, og også minnebautaen for Isak Meyer Goldman. Vær så god, Gunnar. Takk skal du ha. Gratulerer med dagen, alle sammen. Dagen i dag er litt spesiell. Det er 75 år og 9 dager siden Norge atter ble fritt etter 2. verdenskrig. 9. april 1940 ble Norge dratt inn i verdenskrigen. Kamphandlinger fulgte over hele landet, der uerfarne norske soldater slåss mot profesjonelle fra en av verdens største arméer, den tyske. Norske menn og kvinner ofret sine liv i forsøket på å stanse angriperen. Norge måtte til sist kapitulere, og i 5 lange år under en hensynsløs okkupasjon ble Norge tynt. Nordmenn stod opp og ytte skjult motstand, illegale aviser, fluktrute, partisanvirksomhet og etterretning for våre allierte ble manges oppgaver. Mange ble arrestert, torturert og henrettet og sendt til konsentrasjonsleire i Tyskland. Mange mistet livet på sjøen ved bombing, torpedering og mineeksplosjoner. Nordmenn rømte til vennlige land og vervet seg her marine og flyvåpen. Noen ble partisaner, og mange havna i polititroppen i Sverige. Finnmark og Nord-Troms ble rasert under tyskerne sin retrett, og befolkningen ble tvangsdeportert sørover. Men mange rømte til fjells og levde i hule og gamma til frigjøringen. Tyskland er i dag et annerledes land, og er faktisk våres allierte i NATO. Og 75 år etter krigen bør vi være storsinnet og tilgivende nok til å offre en tanke på alle de tyske soldatene som omkom i vårt nærområde. Hele 3 senka troppetransportskip ble senka i vårt område på Lopphavet og like ut for Hammerfest. Og flere andre fartøyer ble sendt til bunns med unge tyske soldater som ikke var kommet frivillig hit, men var tvunget hit. Og alle de tyske soldatene var sønn til noen, broren til noen, kanskje faren til noen. Og vi skal være storsinnet nok til å offre også dem en tanke. Og jeg vil sitere Nordahl Grieg. Her skal vi minnes de døde som ga sitt liv for vår fred. Soldaten i blod på sneen, sjømann som gikk ned. Vi er så få her i landet, vær fallende en bror og venn. Vi har de døde med oss den dagen vi kommer igjen. På tavla bak meg står det 36 navn på hammerfestinger som mistet livet under krigen. Den ga sitt ytterste for at vi fortsatt kan feire 17. mai i et fritt land. Og i respekt og ærbødighet for de falne skal vi nå legge ned en krans og gi 1 minutts stillhet for å minnes og æres dem. Isak Meyer Goldman. Han bodde i Hammerfest fra 1919 til 1924. Deretter i Narvik fra 1924 til 1929, før han kom tilbake til Hammerfest i 1929 og åpnet klærbutikken AS Bekledningsmagasinet. Isak gikk under navnet Klesjøden, og det var ikke ment i negativ betydning. Han ble omtalt som en sympatisk, men tilbaketrukket mann som folk likte å handle med. Isak Meyer Goldman klarte i 1939 å overtale datteren, som bodde i Polen, til å dra til Jerusalem. Da han skrev til henne, det er ikke lenger trygt i Polen, noe grusomt kommer til å skje, og dere har ikke mer enn tida av veien. Det skrev han gjentatt i gang til datteren. Han sendte så et brev med billetter ut av Polen, med beskjed om at de måtte komme seg bort snarest. Michaela og hennes datter igjen reiste sammen til Palestina i slutten av august 1939. Noen dager senere ble Polen invadert. Hele Michaelas resterende familie ble myrdet under invasjonen. Michaela fortsatte å holde kontakt med faren fra Palestina, der hun bodde i sikkerhet med datteren sin.
Helt ett av brevene hun hadde sendt kom i retur. På konvolutten sto det: adressaten er død. Isak Meyer Goldman ble i 1942 arrestert og ble deportert fordi han var jøde. 1. desember 1942 ble han gasset ihjel i Auschwitz. Han redda livet til datteren av barnebarnet som kom seg til Palestina i 1939, og det barnebarnet Tova Rotleby Cohen som har laget minnesteinen som står bak meg, som kalles Drop of Sorrow. Det er med respekt vi legger ned denne kransen for å minnes og hedre Isak Meyer Goldman. Tusen takk til Hammerfest Musikkforening og Isbjørnene. Nå kommer det som er et av høydepunktene på 17. mai, og det er å høre russen tale. Og nå skal vi ønske velkommen russepresident Emma Mikkelsen og flere av rødrussen i Hammerfest. Vær så god! Kjære, gode, fine, stygge, kalde og fantastiske Hammerfest. Gratulerer med dagen! Vi vet alle hvorfor vi markerer akkurat denne dagen, 17. mai. Det er for å markere hvor heldige vi er som bor i dette landet og som har frihet. I dag og i år så tror jeg det er ekstra viktig for oss å markere denne dagen. For nå har vi opplevd og opplever enda hvordan det er å ikke ha helt frihet. For vi er fanget av en sykdom. En sykdom som er farlig for oss alle. Ikke direkte, men vi vet alle at om den treffer feil person, så er den veldig farlig. Dermed er den farlig for oss alle. For vi har ingen å miste. Og jeg synes vi har vært veldig flink til å ta del i kampen mot pandemien. Da vi som skulle være russ etter hvert skjønte at russetida ikke så lys ut, så ble vi selvfølgelig skuffet. Vi hadde gledet oss lenge, og vi hadde jobbet hardt mot det som skulle være vår avskjedsfest fra en stor epoke i livene våre. Men vi så ikke på det som verdens undergang. Jeg har ikke hørt noen av russen klage på restriksjonene som er gitt fra regjeringen og kommunen. Ja, alle har klaget mye på korona, men ingen har klaget på dugnaden. Og det er jeg veldig stolt av. Plutselig så var russetida rett rundt hjørnet, og for å være ærlig, så var jeg ganske innstilt på at det ikke ble noe av. Men så fikk jeg plutselig melding av studieinspektøren på skolen, og hun ville diskutere russetida med meg. Hun fikk meg i kontakt med ordføreren, og dermed hadde jeg plutselig hatt møte med studieinspektøren, en politimann og Marianne. Alle dem var mer enn innstilt på at vi absolutt skulle få en russetid.
Jeg fikk nesten inntrykk av at de tok det mer seriøst enn det vi rusten gjorde. Men det er jeg veldig glad for, fordi nå har vi hatt en begrenset, men veldig bra russetid. Vi har fått lov å feire russetida under karantenetida, så lenge vi har holdt oss i faste grupper. Noe som vi har gjort. Jeg og min russegruppa, for eksempel, har kjørt rundt i den stygge russebilen vår og hatt det dritgøy. Og de andre gruppene har også koset seg. Vi har hatt koronavennlige russeknute som å sende slengkyss til politimenn i stedet for å kysse dem på kinnet. Siden vi har fått friere tøyler på koronafronten, så har vi forlenget russetida fram til 1. juni. Så dere er ikke kvitt oss helt enda. Og etter det så venter nye eventyr for oss. Og med det så sier jeg på vegne av Russen 2020, tusen takk, kjære Hammerfest, for livet og ting og tang. Vi er alle takknemlige for alt vi har fått. Så ses vi atter en gang. Gratulerer med dagen! Jeg har jo så lyst til å klemme den flotte russen vår, men det er for jeg har til gode. Fordi at de får lov å dra ut og utdanne seg og oppleve verden, men de får ikke lov å flytte herifra for godt. Så jeg skal ha de klemmene om noen år. Så det er sagt. Det som er hyggelig nå, det er også å få lov å introdusere Ungdomsrådet. For de har spurt om å få lov å holde tale under årets 17. mai-arrangement, og det synes jeg var utrolig flott. Så da er det leder Beate Marie Paulsen, og medlem Ine Charlene Johansen i Ungdomsrådet i Hammerfest, som skal si de siste ordene på årets 17. mai-feiring her fra Rådhuset i Hammerfest. Kjære alle sammen, gratulerer med dagen. For to måneder siden så var vi kanskje veldig usikre på om vi kunne stå her i det hele tatt. Men vi er jo her. I stedet for å fokusere på alt det negative som har vært, så vil vi gjerne fokusere på alt det positive som kan komme. Sommerferien, blant annet, som er rett rundt hjørnet, blir kanskje ikke sånn som mange hadde sett for seg. Men i stedet for, så kan man heller reise rundt. Hammerfest er jo blitt en stor og flott kommune etter at vi slo sammen med Kvalsund. Og det er kanskje mye fint man kan se her, og det eneste man trenger å gjøre er bare å sette foten ut for dørstokken, se på alt det fine som finnes i vår egen kommune og i vår eget fylke. Vi vet at mange ungdommer vil og har tenkt å flytte vekk fra store, lille, fine Nord-Norge. Men vi håper jo at dere kommer tilbake, starter en ny og egen bedrift, eller blir sykepleier, eller lærer, eller bare blir det du har lyst til. Bare du tar med deg utdanningen din med deg tilbake, ta med dere det dere har lært fra alle andre steder i verden, og bygg vekst her i Nord-Norge og Hammerfest. For at folk skal ville komme tilbake hit nord, er det viktig at lokalbefolkningen og politikerne jobber sammen for at de vil ha noe å komme tilbake til. Vi som ungdommer ønsker å se en utvikling i kommunen, at ting går fremover, og at vi slutter å henge oss opp i hvordan ting har vært, og heller fokusere på hvordan ting kan bli. At ungdom blir inkludert tidlig når ting som angår ungdom skal bestemmes. Det er viktig å huske på at det er mer enn bare skole som angår ungdom. For alt som angår voksne, angår som regel ungdom også. Tusen takk. Vi er heldige som har så flott ungdom i våres kommune. Nå er det som sagt over fra Rådhuset sin side, men jeg håper alle innbyggere i den fine, flotte, nye, sammenslåtte kommunen vår feirer, fortsetter å spise pølse og is, og har en fortsatt fin 17. mai. Takk for meg.